adlyd Gud og hans profet. Gjør hjertet rent. Vask bort alle jordiske elementer. Lekens og dagdriveriets tid er over. Rettferdighetens tid er her. Vær overbevist om at de timene som gjenstår av livet er svært få. Herfra begynner det lykkelige livet, det evige paradiset. Vær optimistisk. Muhammad Atta er rettskapet. 33 år gammel. Sønn av en forretningsadvokat fra Kafr el-Sheikh i Egypt. Utdannet ingeniør i Kairo. Videreutdannet innen byplanlegning i Hamburg. Og martyr for islam. Etter at han, antageligvis han, hadde ledet kapringen av American Airlines Flight 11 fra Boston, overtatt spakene og styrtet maskinen inn i det nordre tårnet på den vestlige verdens symbolske og reelle maktsentrum, fant man i en bag som ikke kom med flyet fire håndskrevne sider med notater. Blant alle de tusen sider skrift som er studert siden den gang, alle kilometerlange etterretningsrapporter, alle svulmende taler, dypsindige refleksjoner, løse spekulasjoner og teorier, står disse fire sidene i en særstilling. Det er selvmordsaktivistens egne instruksjoner, hans håndbok til martyriet. Sørg for at ingen følger etter deg. Sørg for at du er ren, at klærne er rene, også skoene. Bær klærne sammenknyttet, slik våre forfedre, må Gud velsigne dem, gjorde før slaget. Knytt skoene så du ikke mister dem. Du vet paradiset allerede er gjort klart for deg. Skjønne engler roper på deg i sine vakreste klær.